Hjertelig velkommen, Lillian Müller, til Thailand-rapporten. Det er så stas å ha deg her. Du er veldig stas å være her. Du er jo en av, kan vi si, det er jo helt utrolig hvilken karriere du har lagt bak deg. Du har vært Playmate of the Year. Mer enn noen annen kvinne i Playboy. Hele 8 ganger, og du har vært frontcoveret på Playboy 40 ganger, hvis vi ser på hele verden. Internasjonalt. Ja. Med andre ord er du et skjønnhetssymbol og et sexsymbol av slike dimensjoner at jeg må si det er helt utrolig hva du har fått til i din karriere. Du har jo ikke bare vært det, du har jobbet som modell, du har gjort en rekke filmer, du har vært i kjente musikkvideoer, og kjenne Kennedy-familien, det er mye som kunne vært sagt om deg. Jeg kjenner, men jeg truffer det. Ja, altså du har truffet veldig mange spennende mennesker. Av de som også anses for å være liksom rich and famous in Hollywood. Kan du fortelle litt kort fra dette? Herman. Ja, det har jo vært en karriere som har spent over ca. 40 år. Jeg var Playmate of the Month når jeg var Miss August 1975 faktisk. Og nå er vi jo 2017, så det er jo 42 år siden. Og så var jeg Playmate of the Year for Playboy i 1976. Og forskjellen på det med Playmate of the Year og en vanlig Playmate er det jeg gjerne prøver å gjøre det litt klart. En jente som er Playmate of the Year, det er jo 12 måneder i år, ikke sant? Og det er 12 Playmater. Så vinner en jente den titelen en gang i året. Og når det gjelder gjennomsnitten av alle de nesten 60 årene som Playboy har eksistert, alle de jentene som har vært Playmate of the Year, så er den som er mest publisert i Playboys historie. Jeg har vært i bladet sånn 50 ganger pluss og internasjonalt, som du sier, i forskjellige internasjonale versjoner enn ca. 40 ganger og sånne ting. Men jeg vil bare si at det tror jeg er, det er en grunn til det, for det var mine yngre år, ikke sant? Folk har lett å glemme Lillian Müller, Playboy-modell og Playboy-jenter og Playboy-dronning og sånne ting. Det dreier seg en del år tilbake, altså. Jeg driver ikke med Playboy i dag. Nettopp, men allikevel så vil jeg jo også si at når jeg ser deg sitte her nå, altså du har bæren med deg en skjønnhet, og du er et skjønnhetsideal for oss kvinner. Jeg må si, Lillian, jeg ser så opp til deg. Det er et eller annet du har fått til. Du er så trygg på deg selv. Du har våget å følge drømmene dine i livet. Du har våget å bryte ut av jantelovens kalde klør. Du blåser lang marsj i hva andre sier om deg. Du lever ut drømmene dine, og nå i en alder av 66 år, så er du allikevel full av drømmer og tanker om hva du vil gjøre i fremtiden. Herregud, Wenche Myhre synger jo en av de største slagene i Norge. Når jeg er 66, så kan jeg gjøre hva jeg vil, eller ikke de osynger da. Det er i hvert fall det noen har sagt til meg det siste. Så nå, Lillian, nå kan du virkelig begynne, sier du, og slå ut håret og ha det gøy. For nå er du endelig blitt 66. Og så er jo single, Hanne. Det er jo så bra. Jeg er single for første gang i mitt liv. Jeg var single i ca. 3 år. Og jeg trodde faktisk ikke før jeg ble single denne gangen her, at jeg kunne overleve å være single etter 60. For alle sa til meg, herregud, Lillian, nå har du begynt å bli gammel. Og du vet at når du blir 60, da er det ikke så mange menn som vil ha det. Fordi vi helst ut med sånne unge jenter. Ja, så begynte jeg å få litt panikk der fra begynnelsen jeg ble single. Så tenkte jeg, herregud, hvordan skal det her gå? Tenk hvis det er sant. Men så fant jeg ut da, på veien min i de løpet av de siste 3 årene, at jeg hadde vært single, det er jo helt supert. Jeg har jo så mye tid til andre ting nå, for nå har jeg jo ikke kjæreste. Som bare maser til jeg kommer hjem og hvor jeg skal, og lenge blir jeg her, og lenge blir jeg der, og hvem jeg snakker med på veien, og sånne ting. Så det at nå plutselig har jeg så mye tid til å ta vare på meg selv, og mine drømmer og mål, så nå har jeg faktisk hatt større drømmer og mål i grunnen. Eller noen ganger har jeg hatt dem i hele mitt liv, og føler at livet er foran meg. Ja. Så sånn har det gått med å være single i 3 år. Det er helt fantastisk, og 66 som Wenche Myhre synger, da kan du gjøre hva du vil, men det er viktig at du tar vare på helsa di opp igjennom alle de årene fra du er ung. Så når du kommer og blir 66, at du virkelig har vitaliteten og du har energien til å fortsette å realisere drømmene dine og tjene din misjon. Ja, for du er jo på mange måter en sunnhetsguru. Og vi vil jo, jeg må jo bare påpeke at du er et stort forbilde
Men jeg ser hvordan du spiser, og vi snakker jo sammen privat, og ser hvordan du virkelig lever. Så har du et forbilde for meg når det gjelder det med sunnhet og mat. Kan du dele litt av klokskapen din på hvordan vi skal holde oss i form og... Det er jo så lett å være sunn og frisk og ungdomlig og spreg, og ikke trenger å gå til legene, fordi at du har jo ikke noen sykdomsproblemer. Og nå vil jeg si at jeg har vel vært hos to leger siden jeg var 27 eller noe sånt. Jeg er bare aldri syk. Jeg har ikke stikk, jeg har ikke vondt. Men jeg lever en veldig sunn livsstil, og jeg la det opp. Jeg var veldig lur. Det var ikke sånn pålagt, eller liksom at jeg tenkte så mye over det når jeg var ung og begynte det her, men jeg hadde det for meg. At når jeg var helt ung da, at når jeg ble voksen, da skulle jeg bli til noe. Og så hadde jeg det også for meg, når jeg ble litt større og fikk se at folk drakk alkohol, og de tok narkotika og røykte sigaretter og drakk kaffe og sånne ting. Så fikk jeg det for meg at jeg skulle ikke ruse meg. Jeg skulle være høy på livet. High on life, you know what I mean? Jeg skulle legge opp livet mitt, og den visdommen, det vet jeg ikke hvordan jeg fikk. Jeg fikk den bare. Jeg visste det bare at jeg skulle ut i livet. Nå begynner jeg å grine nesten. For jeg tenker tilbake når det her begynte da. Så tenkte jeg at jeg skal ut i livet, jeg skal få noe til, jeg skal ha en misjon for Gud i himmelen som har skapt meg, og jeg skal oppnå noe som ikke har noe med selv å gjøre personlig, jeg skal tjene en idé som er mye større enn meg, som i grunn alle er underlagt. Og det er jo Gud, det er jo universal intelligens, eller hva du skal kalle det. Ja. Og så, for å oppnå det målet der, så kunne jeg ikke ruse meg, det forstod jeg. Jeg må være så klar som mulig i hodet mitt. Jeg må lære så mye jeg kan på veien. Jeg må få så mye visdom som jeg kan klare å få på veien min. For livet, jeg visste jo det også at livet, selv om jeg klarer, jeg vil jo bli 120 pluss. Og nå med så mye nye vitenskapelige ting og sånn, så kan du jo stemceller og sånne ting. Ikke sant? Så kan du sånn leve til veldig lenge i alle fall, ikke sant? Så nå er jo det begynt å bli veldig realistisk. Men jeg visste for at jeg skulle oppnå de store drømmene og målene mine og tjene min misjon, kanskje som ikke jeg ville klare å oppnå før jeg var 80, 90 og 100, ikke sant? Så måtte jeg legge det opp sånn at jeg holdt kroppen min. Det er tempelet til sjelen vår. Den kroppen måtte jeg holde som en veldig sunn, fantastisk enhet, sånn at den kunne bære min sjel, når jeg skulle ut i verden og tjene min nasjon, så måtte jeg ha en veldig frisk kropp, for det er jo akkurat som du, i dag, hvis jeg kunne velge en bil som jeg ville kjøpe, så ville jeg jo kjøpe en Tesla, og den koster 1 million, eller noe sånn cirka, en flott Tesla, ikke sant? I mellomtiden så kjører jeg en Prius, da. Ok, men altså, jeg må jo ha noe å se frem til, og noen stepping stone, og noen mål, og sånn, jeg kan jo oppnå alt med en gang, ikke sant? Men det er bare det at den Teslaen er den beste bilen på markedet. Du, etter min mening, når du er ung, må du legge opp livet ditt. Dere unge herrer her i studio, ikke sant, som er 20 år, legg det opp sånn at deres kropp kan vare så lenge som mulig. For det er det samme, og lenge kroppen vår varer, så er det alt for kort tid. God damn it, som det er på engelsk. Det er alt for kort tid, om vi blir 150 år, så er det alt for kort tid. For det er så, hvis du har noe oppe i hodet, og du har visdom, og du har litt gaver fra himmelen og sånne ting, så er det så mye ansvar vi har, om det er så mye vi skal utrette. Så dermed så la jeg opp. Ingen alkohol, aldri hatt en glass alkohol i mitt liv, aldri hatt en øl, aldri hatt en glass champagne, aldri hatt en glass vin, aldri hatt en røyk, aldri brukt narkotika. Jeg har aldri drukket eller kaffe, en kopp kaffe. Jeg har hatt en soylate med litt kaffe for å få god smak på sojamelka. Men jeg har ikke ruset meg for soya. Og jeg da, jeg er 66 år, som jeg sa i sted, jeg er aldri syk, jeg går ikke til leger, jeg har ikke huskeproblemer. Jeg tror sønnen aldri kommer til å få Alzheimer eller demens. Jeg tror det har veldig med kosthold og livsstilen å gjøre generelt. Kroppen min, jeg har ikke cellulitter. Jeg henger jo litt da, jeg mener jeg er jo ikke fullt så fast med vann, jeg var 25-30 år. Men jeg henger jo ikke så veldig. Ja, men altså, du kan jo mulig spise mye, altså, hva spiser du, tenker jeg på? Jeg er ikke kukk heller, jeg er ikke valker. Ja, for jeg tenker på... Jeg har unngått mye med å være så sunn og frisk i alle de årene jeg holdt på. Jeg begynte den for 27, Hanne. Da ble jeg fruitarian. Da gikk jeg på frukt i 9 måneder for å avgifte kroppen min. 9 måneder på frukt, jeg skjer ingenting ut. Ja, altså, det var bare frukt du spiste? Bare frukt, 9 måneder. Du, det er fakta, jeg drakk en half gallon, er det på engelsk, jeg drakk en, det er 2 liter destillert vann om dagen. Jeg kjøpte sånn, i Amerika hadde noe som heter, you know, Arrowhead Distilled Water. Det er 4 liter i en sånn, en svær plastikcontainer. Og så drakk jeg halvparten av den hver dag i 9 måneder. Og så puttet jeg den andre halvparten av den store flasken inn den veien.
Jeg gjorde sånn, holdt på å si hermetisk, sånn hjemme-tarmskylling, som du gjør på sykehusklinikker og sånt nå. Altså, du tar tarmskylling så og så mange liter vann inne i tarmene dine og skyller ut elendigheten. For det er jo akkurat som en garbage disposal der. For de fleste mennesker spiser jo 3 måltider om dagen, alt mulig, drikker alt mulig, tenker ikke, de røyger, de drikker, de står på, og så lurer på de hvorfor de har vondt i maven, og så lurer på de hvorfor de har munser, og så lurer de på hvorfor de har hodepine, og er sur og deprimerte, og blir tjukke og blir gamle før tida. Den der boksen der som vi har, det er sørme en diger søppelboks alt sammen. Og vi må rense det. Først må vi fokusere på å spise mat og drikke ting som er rent. Ja. Rent. Avgifte kroppen. Og så når vi har gjort det, må drikke vann, og så må vi skylle tarmene våre. Etter alle de årene som vi har gått på såkalt vanlig kost og puttet inn udiskriminert alt mulig vi kan tenke oss. Så vi kan få renset opp i sysagen våre. Inn her garbage disposal, ikke sant? Og når vi da renser opp i våre tarmkanaler og digestive system, you know, så blir jo blod rent. Og så går det rene blod plutselig rundt til alle organene, så blir jo organene rene og avgiftet, ikke sant? Og når du har en avgiftet kropp med et avgiftet blod, så får du et kjempesterkt immunforsvar som kan takle alle sykdommer og virus og alt mulig som kommer på din vei, og så blir du sørme aldri syk. Hvorfor er jeg ikke syk? Aldri syk. Jeg feiler ingenting, aldri forkjøler, jeg får ikke sånn influensa. Det er ikke ditt, det er ikke datt, jeg har ikke overgangssymptomer i det hele tatt, jeg mister menstruasjonen, og ikke noe problemer, ikke noe sexproblemer. Jeg har ingenting problemer, altså det er det med livsstil. Jeg er så overbevist at livsstilen er så superviktig. Men det er jo veldig... Det er mye mer jeg skulle gjerne si, så det var noe av det. Men det er veldig, veldig rart, altså, for det som du for eksempel sier nå, er jo helt uvanlig å høre for oss som lever i den vestlige strukturen. Fordi at for oss å gå til lege, da blir du ofte gitt symptomdempende midler. Det er parasett, og det er medisiner som... Det er veldig sjeldent. Jeg bor mye i Midtøsten. Jo, men du får ikke symptomer når du er frisk. Legen i Midtøsten sier ofte det når du går. Så først de spør deg om at, hva spiser du? Altså, de har en helt annen holistisk holdning til dette med kropp. Og så vil de også spørre, hvordan har du det? Altså, har du det? Hva slags forhold har du i livet? Altså, nettopp. Så det er et mye større fokus på det. Vi snakker jo nesten ikke om i det hele tatt maten og hva vi spiser, gifter i maten, tilsetningsstoffer. Hva bringer det med seg av sykdommer? Og negative tanker, hva bringer det med seg av sykdomssymptomer eventuelt? Så hvis du har en negativ tankegang, negativ kosthold, dieten din er negativ, det du drikker er negativt. Og så motionerer du ikke, trener ikke ordentlig, så du bruker ikke musklene dine. Etter hvert som du er eldre, spesielt som det er så viktig, og du bruker ikke, hold på å si knokkelhøven, du bruker ikke beinbygningen din, eller skelettet ditt, sånn som du skal. Det er jo klart, you know, if you don't lose it, you will use it. Nei, if you don't use it, you will lose it. Så du må bruke det, men du må bruke det på en lur måte. Og jeg synes alle mennesker i dag, de må informere seg hvordan de skal bli på en måned sin egen lege, både psykisk og fysisk. Det er vårt ansvar. Jeg mener i legevesen, helsevesen, sosialvesen, alt er overdynget med arbeid. Er det ikke mye bedre hvis menneskene, alle oss, herregud, Google er jo verdens største bibliotek. Kan du bare gå inn på Google og studere alt mulig, det å ta vare på seg selv, leve langt liv, sykdomsfritt? Ikke sant? Og for å utdanne ikke folk seg, for å informere dem, de trenger ikke ta noe grad å gå på universitet, de kan bare sammen lese på Google. Når du går til legen i dag, de sitter jo selv og leser på Google, for de skriver jo resepter på det, til det. Ikke sant? Jeg mener, Google, alle sjekker Google, ikke sant? Om du er en lege i dag, eller om du er advokat, eller hva, du må jo oppdatere utdannelsen din hele tiden, for det er jo stadig nye undersøkelser, vitenskapelige beviser og ting og tank på gang. Så det at vi må være vår egen psykolog, vår egen doktor, og så må vi bare, altså informasjonen, så bruke noe selvdisciplin. Herregud, hva skjedde med selvdisciplin? Er det så vanskelig å ta seg selv i nakken og leve et sunt liv? Hvorfor er det så vanskelig? Er det vanskelig å la være å være deprimert? Det fører jo ingen plass å være deprimert. Det er jo bare negativ, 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 negativ. Går du inn og må si til deg selv om morgenen, i dag skal jeg ikke være deprimert. Jeg har gått gjennom depresjon og angstperioder selv, det er... jævlig, det er helvete, alt sammen. Og jeg kom med ut av det uden en lege og uden en medisin. Og det gjorde jeg med bønn og troen.
Og sunn livsstil, så enkelt var det. Ikke at alle mennesker kan klare det, men allikevel, en må i hvert fall legge opp til å klare det så godt en kan. Være sin egen lege. Og det er ikke vanskelig. Det er så mye informasjon på markedet i dag, at hvis du begynner på en mandag og skal informere deg og ta vare på deg selv, så innen neste mandag er du samme utlært. Da kan du klare deg selv i livet. Det er ikke noe sånn... helse er i grunn veldig enkelt. Det er ikke noe sånn... mirakuløst, noe sånn kompliserte greier. Det er enkelt å være sunn og frisk. Så du mener vi kan spise oss friske? Selv, du kan tenke deg frisk. Nummer en, det er aller viktig, synes jeg. Og så kan du spise og drikke deg frisk. Og så kan du motionere deg frisk. Det er jo så enkelt. Herregud, jeg er 66 år, men jeg burde ikke være noe unntak. Jeg blir intervjuet så mange folk for tiden. Det er så rart, for jeg er mer i grunn populær nå når jeg er 66, eller når jeg var 26. Men det er vel det at når du er 66, så venter alle folk det. Enten har du heist det, og løftet det, og alt er så perfekt, og det går ikke med noen rynker, og så blåser du inn ting, og så pusher du inn ting. Og så har jeg ikke gjort det her, så det er folk synes jo det her er veldig merkelig. At Lilian Müller har fremdeles rynker og sånn, men så ser hun så ung ut, men de må forstå det at det er gløden min, det er energien min som gjør at jeg ser så ungdomlig ut. Hvis du tok mitt ansikt, tok vekk det her såkalte grå hvide håret mitt, det er faktisk naturlig, jeg har ikke vært hos frisøren på 8 år og farver, hele fakta. Så la oss si du tok det vekk fra mitt ansikt, så har jeg rynker, masse rynker i grunnen. Og hvis jeg var død, og jeg bare lå sånn i kista mi, jeg kan bare tenke meg det selv, og så bare lå jeg der liksom sånn, og ingen uttrykk, og ingen glød, og ingen energi og sånne ting. Da ville sikkert jeg se om jeg ser ut som jeg er 66. Men det er fordi at jeg har denne gløden, og den energien, og den troen på livet, og den der vitaliteten, eller hva du kan kalle det, som gjør at jeg ser så ung ut. Og jeg har hatt journalister opp igjennom de siste årene som sier, ja Lilja, nå er jeg jo nærme inn på det, jeg ser jo det at du har rynker og sånn. Men du har så mye energi og vitalitet at jeg glemmer at du er så gammel. Og gammel var det du var igjen. Det er jo det greiene, og det er en annen ting jeg vil si med helse. De fleste mennesker i verden, de tar bedre vare på bilen sin, eller de tar vare på kroppen sin. Fy søren, de skal vaske motoren på søndag. Det er kjæreste som har mange biler da. Ikke sant? Så skal du ha riktig bensin. Det er 3 slags på bensinstasjonen, du må ha riktig på bensin. Og så skal du forandre på oljen. Oi, du skal skifte olje av og til, oljefilter. Herregud, det er endeløst det, og det skal med bilen din altså. Og så skal du puste og gni, og alt skal være blankt og fint og ditt og datt. Og mennesker som holder på med det her, la seg selv gå til helvede på veien, og blir syke og tjukke, og kommer ut av form, og dør i en alder av cirka 80 år. Det er jo da vi skal begynne livet 80 år, det er jo da vi har fått nok livsvisdom og livskunnskap, og vi har virkelig levt nok til å kunne bruke livet vårt, eller styre livet vårt, som en kunnskaperi eller noe sånt. Og da dør folk! For de har slitt ut kroppen sin på veien. Men det er et problem som vi sliter med i denne sammenhengen. Jeg bor jo mye i utlandet, og når jeg lander på Gardermoen, så er det som å komme til Charlies sjokoladefabrikk. Altså, det er sånne hever, og jeg sier det ofte ja. De vekter nå. Gode min, skal dere spille inn film her, eller hva er det liksom? Ja. Og når du kommer i norske bensinstasjoner, der man skal selge bensin og olje, der er det en ny sjokoladefabrikk. Det er så mye sukker, og det er så mye bomber av kunstig farge, og alt som er gift for kroppen. Yes. At det er helt utrolig. Men så kommer også saken, og for ikke å snakke om det grove alkoholforbruket i et land som Norge for eksempel, kanskje en mulighet til å bli litt glad en fredag, for folk har jo ikke religiøs tro, så de vet jo ikke hvordan de skal sette seg ned i en sofa og meditere, og finne den freden i seg selv, og takke Gud for livet, og bare være lykkelig over at vi får lov å leve. Bare være, så den kilden har man ikke til indre fred, så jeg kan jo skjønne jo for seg at da er det viktig å ruse seg på alkohol og den type ting. Men jeg vil jo også si at det påvirker jo på en måte selvbildet så mye, men vi får merkelig nok ikke lov til å snakke om sunnhet på den måten, for vi lever også i en veldig relativistisk kultur. Ja. Det er liksom ikke lov å si nei til noe. Det er ikke lov å si at det er ikke sunt å drikke brus. Det er ikke lov å si legg vekk sjokoladen. Jeg tror jeg blir helseminister i Norge. Det er mitt neste mål. Ja, men ikke sant? At man ikke tar fra hvorfor har ikke noen stanset alle disse Freia og sjokolade i Rimi og Rema og fått vekk det? Ja. La dem få en liten hylle bakerst i butikken, og der kan all den driten stå. Usunn og
greiene. Og alt dette som gir oss kreft og alle disse sykdommene. Og som også gir så dårlig selvbild. Der går de unge pikene og de stapper seg fulle alt dette usunne. Og så blir de tykke, og så har de lavt selvbilde fordi de er tykke. Og så går de til plastikkirurgi og betaler tusenvis for å ordne opp og fikse. Og så går de og ligger med alle gutta for å prøve å få litt bedre selvbilde da. Og så kommer de inn på nattklubben og føler de bare dum, for du har ligget med alle gutta. Alle gutta står og polker og ler av deg. Altså, for å si det sånn, kan det være at det kan være greit med selvdisciplin? Ikke spis den driten. Men først må du informere deg om hva som er sunt og hva som er usunt. Så når du går inn for de her bensinstasjonene eller på flyplassen eller noe sånt, når du har utsikten over alt som er tilgjengelig, som du kan kjøpe og spise og drikke, ikke sant? Så vet du kan si, ok, oh my god, never, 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 not in my temple. Not in my temple. Og jo flere mennesker som gjør det og sier nei til alt sammen. Ikke kjøp det. Ikke kjøp det der usunne greien som de serverer. Kommer inn på supermarkedet her i Norge, det er samme på supermarkedet i Amerika. 80% av alt det de selger på supermarkedet, det ville aldri ha puttet inn i min dyrebare kropp. Jeg har en kropp, og når den kroppen der er ferdig, når jeg dør, da får ikke, kan ikke jeg si til Gud, dessverre skulle ønske jeg var så heldig. Du Gud, altså, nå har jeg ødelagt den kroppen, nå har jeg mishandlet den og ditt og da. Åh, jeg angrer så veldig, kan jeg ikke få en ny kropp? Du kan jo ikke det når du er 85 eller 100 eller 105 eller hva tiden skal bli, ikke sant? Så du må ta vare på kroppen mens du har den, og da kommer vi tilbake, du må informere deg. Hva skal du putte inn i kroppen? Hva skal du drikke? Hva skal du spise? Hvordan skal du tenke? Hvordan skal du motionere? Det er i grunn det som vitenskapsmennene har bevist eller sagt til oss alle sammen. Det er sånn det foregår at du kan oppnå en veldig høy livsalder. Og så det med den der lille lomma der at du tror på Gud. Og det er bare sånn ekstra, det er bare det ekstra som i et ekteskap at det er romans. Ikke sant? Du må jo ha også det for at det hele skal funke. Du må ha den troen på Gud. Men du må spise sunt, du må tenke sunt, du må motionere, du må ta vare på deg selv. Så har du sjansen til å leve over 100 når du går på bensinstasjonen og du går rundt på flyplassen i verden. Not me. No, thank you very much. Og så går du hen til kaffebaren, og så er det alle de her utvalget, alt det er ekle, gamle, det her usynet. Så sier du, how about, do you have organic coffee today? Do you have organic soy milk? Do you have organic rice milk? I don't eat dairy products. Because I do not believe the way they treat the cows and the calves, which is a different subject matter, because there are so much animal cruelty today. Det er så mye dyrplager, ikke sant? Så jeg støtter ikke meieriproduktene. Så jeg vil heller ha økologisk melk, rismelk, mandelmelk, havremelk, eller hva. Og når hvis alle begynner å informere seg at det er sunt, ikke sant, så kommer du til kaffebarer, du kommer til bensinstasjoner, du går på flyplasser og butikker og kaféer og sånt. Så når alle begynner å spørre, så det er jo klart at de som selger, de vil jo tjene penger. Ikke sant? Så de kommer jo da. Åh, Lilian, ja, du var her i forrige uke, og du spurte meg om jeg kunne ta inn økologisk rismelk. Nå har jeg fått økologisk rismelk. Så tjener de 1000 kroner på meg i løpet av neste måned. Så forstår du, så det er etterspørsel. Etterspørsel på engelsk heter demand and supply. When there's a demand, there will be supply. Men så lenge folk ikke gidder å spørre etter det, og de gidder ikke ta seg selv i nakken, og de gidder ikke virkelig gå inn for å leve et sunt, langt liv, et positivt, fantastisk liv da. Vekk fra janteloven og oppnå store mål og vise at det her går an og alt er mulig med Guds hjelp, ikke sant? Så lenge folk ikke gidder å gå inn for det, så blir det sånn mediocrity, middelmådighet. Folk blir gjennomsnittsmennesker. De skiller seg ikke ut. De oppnår ikke de store målene. Og sånn er fra lille Fevik, som var 6000 mennesker her i Norge, at jeg kan sitte her og prate sånn som jeg prater med den informasjonen og den livsvisdommen jeg har, det er jo et under. For hvis jeg går tilbake til Fevik i dag og snakker med damer på min alder, de sitter jo bare sånn når jeg snakker med folk av og til. Det er bare sånn, hæ? Hvor har hun vært? Hvem har hun snakket med? Hvordan har hun lært alt det her? Men poenget er det at jeg er superfrisk. Jeg går ikke å operere meg, jeg tar ikke plastikkoperasjoner, jeg går ikke å løfte, jeg har en enorm energi som er et resultat av vitalitet på grunn av det at jeg har en ren kropp, jeg har et rent blod, jeg har et ren, min motivasjon er ren, jeg er her for å hjelpe du med denne jobben her. Hvordan kan du og meg gjøre en effekt på menneskene som ser på dette programmet? Hvordan kan vi legge til de noe positivt, sånn at de, når de har sett på dette TV-programmet, eller internettprogrammet, eller webprogrammet, eller hva det skal bli, så kan de gå hjem, de har lært noe, de har fått nytt håp, kanskje, de har blitt inspirert, kanskje de kan begynne å tenke ut av boksen.
Jeg helt enig, Lillian, og det derfor det så fantastisk for oss å ha deg her på Herland-rapporten, hvor vi søker å bringe ut nettopp positive ting og gi noe til mennesker, og snakke om mange tema som kanskje de andre mediene ikke tar opp fullt så mye. Så takk skal du ha for at du stilte her på Herland-rapporten. You're welcome. Can I come back? Yes. Okay, looking forward to next time. Yes.